I natt skal stilles en time fram, tar teknologien seg stort sett av klokkestillingen. Men for dem som samler på gamle klokker, er det viktig å starte klokkestillingen tidsnok. Alle klokkene skal stilles en time fram, mot sommeren. Klokkesamler Gerhard Wein har havnet i tidsklemma igjen. For det tar tid å stille viserne på 2000 klokker og ur. Timene flyr her inne to ganger i året. Jobben er såpass tidkrevende at også kona Rosi må stille. 2-3 stund, og vi to, de Rosi, hyfter man seg selv. 4-5 år hyfter man seg med den omstøyen. Og vi freier seg. Den østerrikske pensjonisten har vært på sporet av den tapte tid lenge. I over et tiår har han samlet. Jeg ble for 10 år siden om spærmø. Og da har de leiret seg for uendamn ikke smissen. Krucifiks var stått med de uen. Amen, vekk, amen, det. Og da ble de uen hun omdrung. Og så langsomt har vi ankøpt det sidste 10-12 år her. Og så tenkte vi oss over sitt oppe navn, hvis det er vansinn. Og i natt starter nedtellingen. Om et halvt år må alle viserne stilles tilbake igjen.